Hei, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Minecraft med Lasse og Erlend. Og den vinner vi alltid på, så vi kommer til å vinne. Nå jinxer oss, så ja, du kommer til, en av oss kommer til å dø med en gang, og så blir det meg, og så jeg fant mye støff. Løp, Lasse, løp! Nei, jeg har støff. Ja, men løp! Are you crazy? Bløter meg? Ja. Husk ikke. Trykk F5 sånn at du ser om noen er bak oss. Det virker ikke som meg. F5? Nei, du spiller jo på Mac. Kanskje ikke Oliver burde se på disse videoene? Erlend, da ser hun hva du heter. Ja, det var ingenting vi bare lærte som vi snakket. Ja, ha bedre armhulte da. Har du sørt meg? Har du noen våpen til meg? Jeg skal se... Breaking, den kan du få, og så kan du få den. Are you crazy? Do you really want to... Hey, what the fuck? Nah, what the shit? What are you doing? Me? No. I don't know. I see a house! I see a guy. Yes, sir? Yes. Punisher. Oh, look at that woman! Jeg piler akkurat på the woman. No. Er det damer? Ja. Wow! Oh, two diamonds! Vanlig dialer? Ja, two diamonds. Ja, da trenger du en stikk. Jeg har ikke en stikk. Jeg tror du skulle slå meg. Ah, takk for søkta! Ah, bacon! Ah, takk skal du ha! Hallo, pussy! Pussy! Jeg bare leter til mat, jeg. Nei, sier du det? Ja! Du leter ikke du stjeler. Ok. Ah, det er bra. Spiser maten din rett foran deg. Ikke rett foran meg, sånn 40-50 meter foran meg. Are you crazy? Are you joking? Ja, Lasse, du synger så utrolig fint, men egentlig så berører ingen seg, ikke? Nei, vel? Hva? Hvor er du? Hva sier du? Ser, vi må finne chest. Jeg fikk en fisk. Kommer ikke til å finne denne cheaten hvis jeg ikke finner chest. Åh, er det? Jeg trodde det var deathmatch, men jeg begynte bare på ny. Hva sa du? Hva sa du? At du begynte med nytt. Hæ? Du sa at du begynte med nytt. Nei, den er Team Deathmatch-tingen. Ja. Den der tingen funker bare på Jonas. Nei. Jo. Når den er tom. Nei, når den er liksom... Ja, så begynner Deathmatchen. Ja, men... den tingen som du gjør bare... Hæ? Hæ? Hva? Wasabi? Wasabi! Det funker bare på Jonas. Kan ikke du bare drite i? Sniper. Er det dør, er det dør? Ja, sure. Ikke. Jeg vet det. Det går ikke an å dø av snøballer. Gjør det vel. Nei. Are you crazy? Mer fart! Ser, vi finner ikke en dritt, vi kommer til å tape. Vi taper aldri på dette kartet. Der er den fella.
Hvilken felle? Å, takk for kyllingen! Har du... Hvilken felle? Anna? Ja, hvor skal vi ta utløsene da? Men jeg er grei. Oi, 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 oi. Du sa det var gøy. Au! Ok, jeg henter noen ting til deg, ok? Nå kommer ikke jeg meg opp. Ok, jeg henter noen ting til deg, ok? Jeg fant en kiste! Hæ? Eie! Hvorfor? Vi har ikke funnet noen kiste! Ah, nei, nå dør jeg! Lava! Hæ? Legg. Dette er litt legg. Er det? Ja, fordi lava er under her, og... Men jeg fant et iris red med fire expecting. Hæ? Hvorfor ble ikke... Hvorfor så ikke dumme henne der? Ah, null! Ok, men deathmatchen er snart, ok? Så du kommer til å vinne, jeg kommer til å tape. Ja, har du sko til meg? Sko, nei. Oh. Kan ikke vann renne? Vann? Ja. Jeg husker man kan det på denne serveren. Se, jeg finner ikke en dritt av kjøster. Jeg er så ferdig. Jeg er jo så ferdig. Men skal vi bare prøve å løpe på den neste deathmatchen? Skal vi? Jeg vet ikke. Ok, nå er det deathmatch om 10 sekunder. Jeg må finne kjøst! Å, fant det kjøst, jeg fant det kjøst! Å, brann. Nei, det er ikke kjøst. Ei, vi kjøper ut. Hva gjør du, Lasse? Jeg prøver å komme meg opp. Aha. You're the most beautiful dog, they call you Jabba, Jabba. Oh, just! For a reason. Oh, herre min, det er jo bare piler og en støttsteg. Men hvorfor hopper du ned der? Unnskyld, altså, jeg skal aldri gjøre det igjen. Jeg vinner jo noe. Ja, men det er flaks, altså. Ja, sure. Vent! Hva har du gjort på med ditt akkurat den? Hæ? Hva sa du? Hæ? Hva sa du? Hva sa du? Hva sa vi? Hva sa vi? Haha, det får ikke bare på Jonas. Nei! Nei, nei! Jeg kan ikke dø! Ha det, hesten! Hæ? Hesten min dør. Hva? Fordi... Ah, der ja! Han kom så løs! Hopp opp! Kom igjen, min hengst! Eller hva det er? Prøv å hulke hvis du kommer og ser ned i hullet. Hæ? Nei! Hvis du kommer og ser ned i hullet. Nei, jeg er langt vekk derfra. Forlater du meg? Hæ? Forlater du meg? Nei. Jo. Jeg forlater. Jeg forlater ikke det. Jeg forlater det. Du forlater... Hvorfor forlot du meg? Ja, jeg forlot der inne, da. Åh, hvorfor? Kom igjen da, dumme hest! Jeg tror hesten har... Nei, ikke noe. Tror du hesten har følelser? Mhm. Kom igjen! Dumme hest! Ja, noen folk har lyst til å hoppe ned gruver som... Eller feller. Ha det, hest. Ikke drepe han. Hvorfor ikke? Han kan være nytt full. Nytt full? Ja, men er ikke full. Er du sikker? Ja, ganske. Og ja, slutt nå deathmatch om 10 sekunder. Nytt full og... Jeg skal sitte på hesten til deathmatch. Jeg finner ingen kjøster! Ok, ha det hest. Ok, med en gang jeg ser deg, så må du bare løpe, ok? Ikke begynne å fight. Hvor lenge er det vi begynner? Det er om et sekund. Nå ja. Nei, det er om to minutter. Åhåhåhå! Må jeg stå to minutter her nede? Her da. Åh. Ja, men ja.
Ja, hvor mange er det igjen egentlig? Oi, hvor mange er dere? Hvor mange er det igjen? Det er 25. Du er så syk da, du har ingenting. Jeg mener det. Men hei, så bare miste vi her. For a reason, there we go. Hallo, du rekorder. Ja, det er gøyere det enn å vente i to minutter uten å bare høre på deg, bla bla bla. Ja, hallo, det er folk som ser på. Gjør det morsomt sånn at de begynner å le. Ok, Erlend er dum. Erlend er smart. Ja, ja. Mens vi venter, kan dere vel ta noe glas, ta et glass med melk, eller noe sjokolademelk, eller noe cola, eller noe, så skal jeg rope når vi vinner. Ok? Ja, da har jeg ca. et halvt minutt på dere. Ja, ja. Løp, så skal jeg sette på noe musikk. Hey, hva gjør du her fortsatt med musikk, da? Ja, hey, du har et glass med melk. Det ser jeg ikke. Hæ? Du sitter her og svett gamer, nå må du gå og ta et glass melk. Ja, gå og ta et glass melk, og så kommer du til... Du har gått gamer, så har du gått lei, så har du gått på YouTube, og så... Ja, du må bare ta et glass nå. Løp! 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 Hæ? Gå vekk! Gå vekk med deg! Du lukter helt her på... Helt for fremtiden. Mhm. Oh, shit. Nei, det er meg. Nei, det er det ikke. Doesn't have turkey in it. I was like, should I order the game online? Should I order the game online? No, I'll try to the fucking game. Should I order the game online? Ta frem sverdet ditt, og så begynner vi om 10 sekunder. Nei. What? Ja, men det sa vi forrige gang også! Ja, men nå er det real. Are you sure? Ganske. Jeg begynner! Nei. Jo! Ok, vi begynner. Neste løp! De brenner! Nei! Seriøst? Ok, følg med på meg. Ja. Nå gidder ikke jeg å starte på nytt. Jeg gidder ikke å starte på nytt. Vent, jeg må følge med på deg og se om det er noe bak deg først. Ok. Jeg tenker denne vi var på. YOLO! Nei! Ok, tusen takk for at du så på, like, kommenter og subscribe. Please, gi... Gi litt... Kjærlighet i posten. Ja, vis det til vennene dine. Besteforeldrene dine, fedre, mor, søskene dine, fetteren, kusinen, alle sammen. Bestemor, oldemor, stemor, bestemor, alt sammen. Hunden din, hvis du vil. Hunden din, ja, hunden din. Bare han kan abonnere, like. Vis det nå, og så si det samme til vennene dine. Nei, seriøst, ikke vis det til bestemor, hva er det? Jo, kanskje. Ok, ha det! Ha det!